Kettlebells er en treningsøvelse som blir stadig mer populær på treningsstudiene. Men at Per Helge Fjørtoft fra Kristiansand stakk av med førsteplass i Norgesmesterskapet i Girovoi forrige helg, vet folk lite om. Ja, er det sånn svømming og luftskyting? Nei. Nei. Ikke akkurat med det navnet. Nei. Ukjent. Men hva er så idrettsgreien og Girovoi? Vi spør fersk norgesmester Helge Fjørtoft. Det er to forskjellige greiner du kan konkurrere i NM. Og det som har vært min prioritet i år er long cycle. Det er clean and jerk. Da er det vending med kulene fra en svingbevegelse opp på brystet. Og så støter du kulene fra brystet opp på strake armer. Og da gir du maks antall repetisjoner på 10 minutter. Jeg kjører gjerne litt styrketrening og øvelser med egen kroppsvekt, en god del løping. Men når det nærmer seg konkurranse, så trapper jeg ned på det. Og slik etter de siste 14 dagene for eksempel, så er det veldig lite av andre ting. Nå er det stort sett lett jogg og fokus på kulene. Per Helge kan fortelle at flere og flere begynner å vise interesse for sporten. Ønsker du å starte opp i Kristiansand, har han følgende råd. For det første så må du ta en prat med meg. 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power.